Vi avtaler at før vi hopper ut av bilen, at hvis han snur seg for tidlig, så skyter vi han. Grunnen til vi avtalte det, det var at vi var redde for at han ville sette av bomba på en eller annen måte, hvis han så ikke for tidlig i folkemengden. Jeg glemmer ikke den kvelden. Jeg var hjemme alene og drev og støvsukte og holdt på med noen klær på vaskerommet. Og det ringte først ett en gang, og det er typisk sånn telefonsellernummer, så jeg tog han ikke en fredags ettermiddag kveld, tenkte jeg, det får være. Og det gikk litt til, så ringte jeg en gang til, og jeg tror de ringte tre eller fire ganger, fjerde ganger, da tenkte jeg at det kan jo være en alvorlig noe som har skjedd, noe som ville taket med, sånt. Så jeg tog telefonen da, og der ble jeg satt over rett til forsvarsministeren, og det var jo en veldig hyggelig dame i andre enden, som heter Ine Eriksen Søreide. Og da fikk jeg beskjed av henne at jeg var innstilt til krigsgossemedaljen. Du har tjenestegjort i Kabul i nesten 4 måneder. Dere skal stoppe overleveringen av en improvisert bombe som skal brukes, høyst sannsynlig i en selvmordsaksjon et sted i Kabul. Dere har etterretning på at overleveringen skal skje på en lokal tekafé. Fortell hva som skjedde den dagen i Kabul. Så meg og min makker gikk inn i døra, og der var det en mann. Så vi gikk rett på han, la han bakken og begynte å stripse han. Mens han andre begynte å klarere rommet, det var små rom der, det var ikke en stor bygning. Jeg satt oppe på han karen og begynte å stripse han, og da sitter sannsynlig sønnen hans på 4-5 år, som sitter rett på siden av meg og hylgriner. Og klart, der og da, når jeg var 25 år, så tenkte jeg ikke så mye over det. Det var selvfølgelig det er en traumatisk opplevelse for det barnet da. Men i ettertid så har jeg tenkt veldig mye på at jeg har fått barn selv da. Altså hva det lille barnet måtte gjennomgå for å se faren sin som ble pågrepen og stripset og håndtert. Jeg tror det kommer veldig langt i verden med å ha ydmyk respekt for andre og alle i opp.